Þetta er 1,2 tons af hodja. Det den samme mængden af tobakje, som føringer røyja ena vike. Så det kunne umynda deg at på et år røyja åker i fyrjun 2,5 sånne bunker av tobakje. Øyne og 13. mai alt sjåa røykfri i dag. Det er godt høve at takke seg tobak. Og leta det affæra upp i røyk, og på en helt annan måte.